Hejsan. Då är vi här. Kanske en liten sån pling. Ja, to pling. Det var inte akkurat något sån kling nog klocka, men det får nog så vara. Det är visjulafta och imorgon är det jul. Och förhoppningsvis så har du köpt in de ostan du ska ha. Hvis ikke du har tenkt det om det noe tidlig, jeg har ikke tenkt det, selv om julafta er jo en vanlig hverdag, men da har jeg liksom sånn andre ting jeg skal styre med. Så det som jeg ikke kjøpte nå, det får bli til jul, eller romjula blir det. Ja. Så snakket vi jo forrige torsdag, om at vi skulle ha to norske blåmuggoster i dag, grå, blå og Fønix, med henholdsvis Grindal og Stavanger Ysteri, og det har vi jo ikke, fordi inn døra kom jo den herre karen her, som heter Quesos&Besos, som da betyr ost og kyss, har jeg fått opplyst. Så det betyr jo det. Sånn, og hva slags symbolikk som ligger i det, det vet jeg jo slett ikke, men et eller annet er det. Det som er med den osten her, det at den vant World Cheese Awards, som var i Asturias i november. Og noen har jo sagt at en geitost kommer aldri til å vinne World Cheese Awards, men det gjorde den jo da. I min naivitet så trodde jeg faktisk det var en ost av råmelk, det var så mye artisan, altså håndverksost og alle mine sånne ting, men det er det jo da dessverre ikke, det var kanskje for mye å forlange det, eller forvente det, at skulle være en ost av råmelk som vant. Men i hvert fall geitost er en begynnelse. Det er en laktisk ost med hvitmugg utenpå. Forløpig så ligger den jo i 3S og si. Jeg visste faktisk ikke at den var i Norge en gang. For plutselig jeg kom på en butikk og så ostansvarlig i den butikken gikk bak på bakrommet og hentet ut den her. Og så jeg tok inn 5 og jeg har 1 igjen. Ja, da vil jeg gjerne handle den, sier jeg. Så da gjorde jeg det. Det var ikke noe billig affære, men sånn er det nå av og til. Vi kan prøve oss her. Sånn, ja, da har du både meg og osten, og det er jo kjempefint. Så var det faktisk en god del folk her på, så veldig hyggelig at dere bruker lille julafta til det. Hvis ikke jeg sa det så normalt, så skulle jeg være i bursdagsselskap i dag. Det er en tradisjon her i huset at vi er i bursdagsselskap til noen gode venner av oss på lille julaften. Så jeg var litt sånn i beit på hva vi skal finne på, men jeg har jo min streaming da. Og de andre, de baker vel pepperkake eller et eller annet sånt. Ja, så sånn er det. Så det her er altså en geitost. Det er kvitmugg, har jeg lest meg frem til. De har en hjemmeside som kun er på spansk, og jeg kan ikke spansk. Så det var litt vanskelig å navigere seg, men det er en laktisk ost, altså der er litt løype i den, men ikke så veldig mye. Og så lurer jeg på om jeg får den ut her, og det gjorde den. Sånn, haha. Da fikk vi, oi sånn, det her var mjukt. Så nå ser jeg på holdbarhetsdatoen at det står 25. Det er jo første juledag, så det er jo bare 10 av 1. Jeg har hatt med noen få dager, men ikke så veldig mange. Så vi kan jo på en måte, jeg vet her skjer noe, oi sånn, det her var veldig mjukt. Så den her er god og fersk, men som dere ser så er det altså en stripe med god og moden, var det vel det jeg mente, en stripe med aske her, og det er jo det som da er typisk for den osten her. Den er en chèvre-type med da en askestripe i midten, og det er vel kanskje, den er vel kanskje bedre når den er litt ferskere. Skal vi se, nå har jeg mistet kameraet mitt, så jeg må gjøre sånn. Der var vi, tilbake.
Ja. Til å være to dager igjen av holdbarhetstiden, så var jo det her veldig friskt. Vent litt nå da, se om det på en måte, det kommer litt svie bak etter, bakerst i ganen på siden hjem, og det gjør det jo. Så han drar seg litt til, men det var ikke så gærent det her. Veldig laktisk, veldig mye melk. Fin syre. Bra med salt. Kan du se her, knurva jo sammen med innholdsfortegnelsen. Da står det noe om salt og mengde salt. 1,5 gram salt, det er jo liksom ikke noe sånn overvettes. Ja, det er all right, altså det er nok. For jeg kjenner tydelig at det er salt inn. Nå var jeg jo ute i Oviedo. Under vår cheese awards. Og jeg skal ikke disse hverken dummer eller osten, men og den var nok ferskere den som var der, og den er god bevares. Men ja, det er kanskje den beste av 4000 oster. Jeg tenker det er håp for mange norske produsenter. Ja. Ja. Hold rett, litt overmoden den her da. Men om det er verdt 260 kroner eller hva den koster, det synes jeg ikke. Da er det mye annet god ost fra geit, altså sånn skjevre typer. Så nå er det litt urettferdig i og med at den er så moden, så kunne jeg gjerne tenkt med den ferskere og smaken ferskere. Så ikke ser den er veldig rennende. Og det er jo for så vidt greit nok. Det skjer jo med den type oster at de blir det. Så er det jo på en måte litt sånn ja, hva skal jeg si, det er en blanding, altså det er jo ikke en skjevel, for den er jo ifølge de da modnet med kvitmugg, selv om det er jo en del, og det er en del kvitmugg her, men det er også en del melkesopp, det er litt sånn gule som dere ser her er melkesopp. Og det kan være at det der er mer melkesopp enn det jeg tror, og at oversettelsen min fra spansk er litt dårlig. Til engelsk så var det oversatt med mildew, det er jo melduk i grunn, mens til norsk så var det oversatt til mugg. Det kan være liksom sånn på konsistensen og sånn inn under skorpa her, at det er godt utviklet, og det ser for så ut på konsistensen at det er mye melkesopp, at det er det som på en måte er hovedsaken her, og det som gjør at den er så rennende, for hvis det var kvitmugg, så skulle den kanskje ha litt mer brikonsistens, så ikke så rennende, så det er her sånn umiddelbart ut fra kjøleskap. Sanre, så da har jeg i alle fall smakt den. Quesos&Besos kommer da fra, nå må jeg se litt, Sierra Morena. Sierra Morena ligger nord for Granada, så det er jo et område, fjellkjede som heter Sierra Morena da. Og osten kom derifra. Da det som heter, skal vi se, nå må jeg huske litt på, de heter vel Quesos&Besos, Artesanos de Sierra Morena. Og de har litt sånn forskjellige andre oster også, men det er kanskje den her da, som i hvert fall nå er mest
populær eller berømt, Quesos&Besos Olavidia heter han da. Og det tror jeg bare et navn, det I hvert fall ikke noe som går an å oversette. Så långt som jeg har greit å finne ut av det. Og der det vel et lite meieri, altså når de artisan, altså håndverksmeieri, så det jo små, jeg lurer på om de har 7 ansatte, og jeg antar at de bruker melk fra sine egne geiter, selv om det på etiketten så står det at det melk fra Spania. Akkurat det litt urovekkende. Så det, men det vet jeg ingenting om. De fleste ville vel ha sagt I så fall at det var melk fra egne geite, selv om da, de jo spanske. Da. Så det trenger ikke å bety noe. Det kan være for eksempel et lovverk som sier det. Da. Så sånn nå det. Ja, det vel ikke så mye mer å si. En, om denne osten enn akkurat det. Den vanskelig å få tak I, så det ikke noe sånn sett løpe rundt og lete etter. Nå kan du feire jul, kos deg med de ostene du har kjøpt inn, og ja, sånn, ta med ro. Sånn. Så med det så sier takk for laget I år, ønsker jeg en riktig god jul, og fredelig jul, og kos deg med familie, og god mat, og hva du måtte ønske deg. Så sånn det. Og så sjåast vi en eller annen gang på nyåret, kanskje den 6. hvis det en torsdag. Så det vel rimelig det. Så med det, så ha en riktig god jul!